Lene, du en gammel alpin stjerne, rett og slett. Stjerne og stjerne. Nei, men du fra Vestfold, så det hvis man, hvis man når opp I alpin og fra Vestfold, eller nå bor I Vestfold da, ja, så man stjerne. Og så har du bakgrunn fra statsvitenskap og har studert I utlandet. Og du, Marianne, du utdannet bioingeniør og har doktorgrad I molekylær biologi fra Radiumhospitalet. Det har egentlig ikke noe med saken å gjøre. For det like meningsberettiget av begge to, uansett hvor man Det det man gjør på Stortinget. Man gjør seg opp politiske standpunkt på bakgrunn av sine egne vurderinger. Og det, denne eggdonasjonssaken, da har jeg egentlig lyst til å spørre dere først. Du mot, og du for, om deres viktigste begrunnelse for det standpunktet dere har tatt. Skal vi starte med Marianne? Ja, nå det jo slik at... Det jo snart 100 år siden vi begynte å tillate sæddonasjon. Og så har vi på en måte kunnet skjule oss bak at det har vært komplisert med eggdonasjon. Så vi har ikke egentlig behøvd å ta alvorlig, at vi må tenke over det alvorlig. Men nå metodene blitt så bra at nå må vi faktisk gjøre oss opp en mening. Vil vi eller vil vi ikke ha eggdonasjon? Og det føres jo allerede 8000 barn I dag I Europa. Som et resultat av, av eggdonasjon. Så Norge jo litt etter mange andre land på det området. Så mitt standpunkt, og jeg har jo tenkt nøye gjennom det, altså det var ikke sånn at ja fra første stund. Det som har vært bra, vi utsatte jo avgjørelsen på landsmøtet I fjor I Høyre, og har hatt et år på å tenke oss gjennom og diskutere det, og jeg har kommet til at jeg mener at kvinner og menn skal like behandles, I forhold til egg- og sæddonasjon. Og... Vi skal slippe til Lene der, ja, og så tar vi det litt sånn. Ja, altså jeg har jo hatt litt samme tilnærming som Marianne, at det har ikke vært noe sånn bastant fra dag igjen. For meg så det egentlig litt interessant det du sier med likebehandling av kvinner og menn, fordi jeg vet ikke om det veldig mange her som kjenner til hvordan, hva som skjer med en kvinnekropp når du går gjennom en eggdonasjon. Dere har ikke snakket om det I dag? Nei. Så jeg kan ta det litt sånn kort. Det som skjer da, dere jenter som sitter I salen kan jo kjenne litt på dette her. Det som skjer at man stopper med hormoner naturlig I syklusen til en kvinne. Så den stopper man, så man kommer da I overgangsalderen, og så svetter man, og så får man masse sånne hormon, blir litt sånn, ja, blir litt sinnet og lei seg og sånn. Og så skal man sette I gang syklusen igjen for å få den timet riktig. Det gjør man ved å sette sprøyter I magen på seg selv. Det gjør man da I cirka et par uker. Når man har gjort det, så det vanligvis sånn at I en syklus så får du ett egg. Det derfor man får menstruasjon, det skal da skylles ut. Når man gjør dette for å dyrke frem egg I kroppen, så får man kanskje mellom 10 og 15 egg. Så det påvirker kroppen I ganske stor grad. Når en kvinne da skal ta ut disse eggene, altså høste ut disse eggene, så drar man på sykehuset, og så får man... 30 centimeter lang nål, stukket opp I livmoren mellom 10 og 15 ganger, avhengig av da hvor mange egg man har, så man stikker seg 10 til 15 ganger, og så tas det ut. Det også en prosessen som en kvinne går gjennom for å gi bort egg. Så for meg så det litt sånn, når man snakker om å likestille sæddonasjon og eggdonasjon, så det for meg to helt forskjellige verdener, to helt forskjellige prosesser. Så jeg mener at det argumentet med likestilling, da, det har på en måte ikke jeg kjøpt. Og så det, jeg ikke... 110% mot. Jeg ser at det mange argumenter for. Men til sist så det et par ting vi ikke diskuterer I debatten, som jeg mener vi bør diskutere. Det ene hvem skal betale for det? Skal staten betale for det? Det pleier vi å gjøre I Norge. I så fall, hvor skal vi hente pengene fra? Hvor vil vi kutte? Og så det et element til. Det veldig mange jeg møter av mine veninner, de sier, ja, men hvis jeg har en søster som ikke har egg, så har jeg lyst til å gi bort. Det kan du ikke gjøre, for I Norge så gir vi anonymt, så du vil aldri kunne gi egg til søstra di. Så for meg så det ikke så enkelt da, som veldig mange skal ha det til, selv om jeg forstår ønske om barn, og jeg forstår ønske om å få egg, men jeg tror det kommer til å være veldig mye komplisert enn å bare knipse hendene og si ja. Marianne? Ja, nå må jeg bare understreke det at den fæle prosessen som Lene beskrev her, det jo det man gjennomgår når man ønsker å få tilbud om assistert befruktning. Og det det jo veldig mange som gjør allerede I dag, slik at den enkleste formen for eggdonasjon jo hvis disse kvinnene gir bort overskuddsegg. Og så tenker jo jeg at det jo en forutsetning at det skal jo gjelde de samme reglene for eggdonasjon som gjelder for sæddonasjon, at man skal ha en plikt på å informere barnet om dets opphav, og det skal være ikke anonym donasjon. Ja, men først etter at man har blitt
16 år. Hvis det tanta di, så hvis det tanta di som mora di, så vet du jo det hvis det avtalt. Så det har heller ikke bioteknologirådet foreslått. Vi skal gå litt mer inn I detaljene. Altså det som bioteknologirådets flertall tvilte seg frem til slutt, det var noe som du var inne på, Marianne, nemlig at de kvinnene som har vært igjennom en hormonbehandling og hentet ut egg av egen interesse, fordi de trenger hjelp til assistert befruktning, hvis de har egg til overs når de ferdig med den behandlingen, så skal de få lov å gi dem bort til noen andre. Og så begynner vi der. Og så har vi sagt at man ikke skal ha lov til å gi mellom søsken, for eksempel, eller mellom en inder. Og la meg si det sånn, det tror jeg veldig klokt. Hvis jeg hadde gitt bort et egg til søstra mi, og hun ikke oppdro den ungen skikkelig, ja, det hadde ikke blitt noe hyggelig julaften, for å si det sånn. Så det tror jeg vi må tenke litt igjennom. Dette jo tillatt I mange land rundt oss, og det betyr jo at mange reiser andre steder, men I Sverige, bare for å ta... Hvis man åpner for eggdonasjon, så må man liksom inn I alt nitty-gritty også. Hvem det vi ønsker skal gi egg? Skal de få betalt? I Sverige så har de forskjellig betaling til de som donerer egg ut fra hvilket fylke det og Skåne gikk tom for donorer og satte opp prisen fra sånn rundt 5 til 11 000. Og da begynte jo, og det bare virka. Det var helt opplagt at det var kvinner som da av økonomiske grunner donerte egg. Har du noen tanker rundt det? Ja, og jeg mener jo at det skal ikke være kommersielt, og så har vi jo argumenter imot at det, vi skal jo forsvante for meg. Men det skal ikke være kommersielt, og at man, det skal jo være frivillig dette her, og så får vi argumenter imot at det, jo, men man kan jo gå tom for egg hvis det bare overskuddsegg, og da må jo diskutere, skal man åpne for mer? Men jeg tenker, det forskjell på å også forby det, og så ha muligheten til det, hvis man kan det. Men man må jo egentlig inn I alle disse. Altså hvis en skulle tenke den mest effektive behandlingen ut fra den som barnløs, så ville det være at unge jenter donerte egg. Og det, ser du liksom for deg det? Sånne kampanjer på videregående skole, kom igjen, bli eggdonor. Nei, det ser jeg ikke. Universitetene, ser du? Nei, det ser jeg ikke for meg. Og så må vi jo huske at du snakker om unge jenter, og det også et argument som vi møter, at det, ja, men hvis det skal være overskuddsegg, så det vel bare fra kvinner som har problemer og gamle egg. Men da må man jo huske på at hvis man mottar assistert befruktning, så kan det jo være også manns kvalitet det noe galt med, slik at kvinner kan jo være unge som bare det å ha sprekeegg, så det tenker jeg må ikke ha påvirkning. Så vil jeg bare gjerne få sagt at det min grense, og alle sin grense går jo forskjellige steder, min grense går ved eggdonasjon til enslige, for da får vi plutselig dobbeldonasjon, både egg- og sæddonasjon. Og det jo som du sier, vi må inn og diskutere disse vanskelige problemstillingene også. Ja, så det du tenker at et par kan ikke både ha en sæddonor og en eggdonor. For da du på en måte 4 foreldre involvert da. 2 biologiske og 2 sosiale. Men et av de tingene som du legger vekt på, Lene, det er til nå... så har vi visst at den som fødte oss også var vår genetiske mor. Og det jo den store forskjellen på sæddonasjon og på eggdonasjon, for sæddonasjon så veldig mye enklere. Det ikke noe inngrep. Ja, jeg trenger ikke gå I detalj. Selv om det ungdom I salen, så har man ja, fått med seg det, liksom. Og jeg blir så genert når jeg snakker om sånn, så vi må fort videre. Men tenker du at... Nå har vi jo veldig mange forskjellige familieformer, ikke sant? Og tenker du at det et avgjørende argument? Eller legger du mer vekt på at du ber tross alt noen om, hvis man går gjennom en hormonkur og en eggdonasjon, bare på grunn av noen annen, om et ganske stort bidrag, for å si det sånn? Ja, nei, så jeg tenker 2 ting om det. Jeg har vokst opp med skilte foreldre og har hatt både 2 mødre og 2 fedre og synes det har vært fantastisk. Og for meg så det forskjell på biologisk mor og bonusmamma for meg, selv om det var tidlig.
Så det en eller annen slags forskjell. Samtidig så har vi jo adopterte barn som vokser opp med mamma sin, og det mamman. Altså selv om det ikke den biologiske mamman, så det mamman. Så for meg egentlig ikke det et så viktig argument. Jeg ikke så veldig opptatt av at den som føler deg skal være moren din og sånn, for det, altså jeg har selv opplevd at det trenger ikke så mye å si. Men utfordringen da, og den andre tingen jeg tenker med det jo det at hvis du ikke har det, hvis det ikke viktig i det hele tatt, at den biologiske moren din moren din, og det har aldri vært viktig at faren din faren din, for du har kunnet donere sæd lenge, hvorfor skal det da ikke være greit at ingen av foreldrene egentlig de biologiske foreldrene dine? Altså, hvorfor kan du ikke kryssdonere? For veldig mange som for eggdonasjon sier i dag at ja, men grensen går ved at begge liksom donert. Og det skjønner ikke jeg da, for da det jo litt sånn, hvis du for eggdonasjon, da må du jo også egentlig være for at du kan kryssdonere, og det synes jeg utfordrende. Og så til det med betaling, jeg synes det kanskje noe av det aller vanskeligste med eggdonasjon, for vi ser at i de landene hvor det overskudd av egg, så det betaling, og det et avgjørende element for disse mødre, eller giverne, at de får betalt for det. Og da må vi jo spørre oss da, hva slags type situasjon de menneskene i som velger å gå gjennom den prosessen for å gi egg? Altså, når du blir motivert av økonomi, så du kanskje i en vanskelig situasjon allerede. Og for meg så det litt sånn, da legger du kanskje press på situasjonen til det mennesket, og jeg tror det grenser liksom over i utnyttelse, og da blir jeg veldig skeptisk. Så jeg liker ikke det med betaling. Samtidig som betaler du ikke, så gir jo ikke folk egg. Nei, og det vel rimelig med en viss kompensasjon også for tort og svie og behandling. Altså, det jo ikke, det ikke noen veldig enkelt tema. Altså, på dette området her, jeg tror vi kunne sitte en hel kveld egentlig og diskutert alt dette. Og jeg har et triks hvis man på en litt kjedelig fest. Det start med eggdonasjon og fortsett med alle de andre vanskelige spørsmålene vi holder på med i Bioteknologirådet. Det blir livlig, det skal jeg love. Og livlig kommer det til å bli i Høyre i april, og et svar får vi. Og det ganske spennende nå om det skjer noe rundt behandlingen av dette i Stortinget. En ting hva Høyre bestemmer seg for. Men det sånn at Kristelig Folkeparti ligger på lur og skal ha noen avtaler som gjør at man binder folk til å stemme imot? Jeg tror ikke det, men da vi i tilfelle der at det åpnes for eggdonasjon, fordi Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet og Venstre og SV for. Så det jo et element til, og det jo at vanligvis så får vi stortingsrepresentanter i samvittighetsspørsmål, som dette lov, lov til å stemme det vi vil. Ja. Så var Høyres landsmøte, det ikke sikkert at vi blir bundet av det heller, så det kan være at man må vente helt i behandlingen. Ja, det absolutt helt riktig, og det kan skje i andre partier også, vil jeg tro. Sånn at dette kan bli en avstemming der ting går litt mer på kryss og tvers enn det vi vant til. Så har jeg bare lyst til å si en ting, og det at det ganske mange som følger med på denne diskusjonen, fordi alle disse spørsmålene dreier seg om noen enkeltpersoner også. Og dette en stortingsmelding som skal vedtas i Stortinget. Når den vedtatt, så starter man lovarbeid. Og så skal det på høring, og så skal det tilbake igjen til Stortinget. Og det betyr at det kan, selv om det blir åpnet for eggdonasjon, nå i denne stortingsmeldingen, så vil det ta flere år før loven endret. Tusen hjertelig takk. Masse lykke til. Takk.